Vi har beveget oss over til turboen. Vi har fokus her på stacken til Oskar Vedde, som har bestemt seg for å gå all in. Rasmus Glestad som sitter og tenker i bakkant her, men foreløpig kast. Det er altså slik at vi er nå akkurat ferdig med late-registreringsperioden. Det er 357 spillere igjen. Det var 461 spillere til start. Og nå snakker vi om en øvelse som starter altså på nest siste dagen av NM, som likevel klarer å samle nesten 500. Men her ser vi også at Vedde, han får et rundkast, hvis jeg ikke tar helt feil her. Nei, det har fått syn, og det betyr at vi skal få vist opp kortene. Det er konge dam kløver på Oskar, som møter en S-knekt i spar. Det er tre spar i floppen, og det betyr at det er takk og farvel det for Vedde akkurat nå. Men har det vært moro? Jeg har lyst til å si ja, men egentlig ikke. Hvor tungt er det å få en mikrofon rett opp i ansiktet i det du ryker av en turnering? Nei, det er jo tidenes jinx da, men ja. Det er for godt, det er for godt. Spiller seg selv. Har du noen favoritter i denne turboøvelsen? Noen som du tror kommer til å peke seg ut hvis de får en bra sjetongstack i dag? Ja, Martin Leite må jo nevnes, for å si det sånn, titelforsvarer. Så, ja. Stor tro på han hvis han bygger stack, for å si det sånn. Det betyr at Leite han skal søkes opp. Jeg kommer til å holde dere oppdatert også på hva som skjer på turboen. Og så har jeg i hvert fall lært at hvis man får et kamera i ansiktet før man går all in, så går det litt sånn under par i.